Trond, siste sending, og du stadig uten jobb. Ja, på et sett og vis. Jeg har vært innom ganske mye forskjellig, men nå har jeg finnet løsningen ganske... Vil du? Ja. Omfattende blir helt nyskapende. Altså. Det skal du gjøre, ikke? Ja, det jo kunst. Ja, jeg skal vise kunstnerisk. Så kan det være sånn. Det så fortjent, så fortjent. Trond, du sikker på at du skal gjøre det du skal gjøre senere? Er det veldig overveid? Jeg synes jo liksom endelig nå finner ut hva jeg skal drive med videre. Å bruke da, få lov til å bruke sitt eget medie på en måte til å markedsføre det, det ser jeg frem til. Det ditt liv. Det din kropp. Ja. Det. Foreløpig. Ja. Vel møtt til dere der. Som dere ser, så har jeg og Myhre på sørgebanen. Det din siste reis. Vi fortjener en liten applaus for det, synes jeg. Men vi finner trøst i de utallige telegrammene. Det kom inn til NRK i dag 17 sekker med telegrammer. Jeg tar bare noen få av dem her i kveld. Det første er fra Stempla i Oslo. Programmet er litt våvet, men jeg er kanskje litt tander. Hilsen din sjef, Jon G. Bernander. Og et nytt. At jeg ikke er her, det er jo også en tabbe. Men jeg er oppe i Finnmark og et kongekrabbe. Hilsen Svein Ludvigsen. Velkommen til dere, Hasse og Arthur. Takk. Arthur, vi kan kanskje holde stilt et øyeblikk, og så får vi Hasse til å... Jeg skal forsøke. Hva slags nasjon skal vi til først? Nei, jeg synes vi starter med norsk for en gang skyld. Ja, det gjør vi. Nå har jeg liksom vært svensk, tror jeg, i 6 eller 7 programmer, så jeg begynner liksom å lure på min egen identitet her. Det tar på å være svensk. Ja, du blir sånn fysisk schizofren. Ja. Jeg går, og så kommer svensken etter meg, ikke sant? Det er litt dumt. Det må jo være et lite helvete. Ja, han har begynt å oppføre seg, så det går jo greit da. Nei, jeg tenkte på det. Det er jo lenge siden jeg var her første gangen da. Ja, det er. Det er helt tilbake i 65. Nei, 95. Jeg skal gjøre 65. Jeg håper det. Ja. Nå er det. I 95. Og jeg har tenkt på da hvordan liksom reklame har utviklet seg gjennom de årene, hvilken makt det begynner å få på folk. Og da hørte jeg en liten sånn skøyraktig historie, skjønner du, som var fra Halden. Ja, Halden, ja. Ja. Jeg er så utrolig charmert av haldensere, fordi at de har denne fine ellen, har du lagt merke til det? Og så er det litt beskjedende. Det? Ja, det visste du kanskje ikke. Nei. Men det er klart at hvis du spør en gutt som kommer fra Halden, ikke sant? Hvor kommer du fra da, gutten min? Så ser han på deg og sier, jeg kommer fra Halden. Litt forsiktig å be. Og da var det en Haldenfrue som hadde giftet bort sine 3 drøttere på samme tid. Og så da sier på Halden at hun var veldig moderne, denne mora. Så hun tenkte det at hun gjorde en avtale med døtrene fordi at det er litt greit for mor å vite hvordan det er med sexlivet til døtrene. Det var jo nytt av det samme, liksom. Og da tenkte de at da kan de bruke litt sånn moderne hjelpemidler, så da tenkte de at da kan de sende melding på mobil. Også i kodet språk. Så gikk det en sånn ukes tid da, etter bryllupet, så peipte det. Og der kom meldingen fra første datteren, og så stod det Neskaffe. Neskaffe? Ja, og så tenkte mora, hva har det med sexlivet å gjøre? Så sette hun Neskaffe, så satt jeg og leste da Halden avis, ikke sant? Og der stod det reklame for Neskaffe, og der stod det tilfredsstillende til siste droppe. Og så gikk det omtrent en uke til. Og så peipte dette forbannet svinere en gang til. Og hun prikket ut, og der kom det da, der stod det da Prins Ultralight 100S. Og så tenkte jeg, hvis det holder med reklame i dette, så nøtter han til da å si den i norsk avis. Men så hadde jeg vært på Buster da, sånn harritur over brua, ikke sant? Så hadde fått med seg sånn blitt av brosjyre derfra. Og da fant jeg Prins
hundrevis, og der sto det «lenger enn andre, varer lenger». Og så gikk det 3 uker, og da peipte igjen, og det var eldste datteren. Og der sto det kort og godt «Widerøe». «Widerøe», ja. Og hun bladde, vet du, først i VG, Dagbladet, Aftenposten, Dagens Næringsliv. Var det ikke mulig å finne noe om «Widerøe» der? Hvis jeg tenkte at «Widerøe» flytt fra Torp, da kan vi prøve Tønsbergs blad. Så fikk jeg tak i Tønsbergs blad, og der sto annonsen «Widerøe». 3 ganger daglig, 7 dager i uka, begge veier. Nei, fordi jeg har jo opp igjennom disse årene hatt det frøkkelig moro med å få lov til å imitere blant annet Rolf Wesenlund. Og Rolf er en grepa kar. Og det er en liten sånn snutt, jeg skal ikke dra lang, som jeg hørte som jeg synes er ganske fin, og den passer liksom til han. Og det er, du vet, han legger brillene ned på nesa si, ikke sant? Det er verdens lengste nesa, jeg finner. Den var jævlig svær. Og så er jeg sånn, god kveld, god dag, god dag. Der sitter Arnsen, og her sitter jeg. Nå har vi det gøy nå, god dag. Men da skal du få, Arthur, en liten sånn kort utgave. Vet du likheten mellom en munk og et juletre? Kulene er bare til pynt. Ja, Arthur, så er det oss to. Ja. Velkommen, hey. Velkommen tilbake hit. Takk skal du ha. En av spørsmålet, har... Jeg har influensa. Har du det? Jeg kommer til å bli en smittende humor, det her tror jeg. Arthur, det er jo en av spørsmålet litt mer, hvis du husker det. Du er landskjent for humoren din. Ja, og du ser jo humor der andre ikke ser den. Det var jo først han Oluf som fikk øynene opp, mine øyne opp, for hvor mye artig det er i grunn i hverdagslige hendelser og komikken i hverdagen. Jeg må jo takke han for det. Ja. Og du først nevner han, det var du som gjorde det. Så må jeg jo si at jeg savner han sterkt. Gjør det. Etter så mange år ved siden av han. Og jeg savner han jo her, for han var jo med i det første programmet her fra. Ja, det stemmer. For 16 år siden. Ja. Du har ikke tenkt å ta han fram i lys igjen? Nei, jeg har ikke det. Han har jo vært borte en 5-6 år nå. Jeg holdt jo på med i 40 år med han, og jeg ville at han skulle slutte mens han var på topp. Og det synes jeg vel flere burde ha gjort. Vi må ta han opp, komme tilbake til han, Oluf. Men Arthur, jeg vet jo at det, i høyde dette surer masse historier rundt som du flirer og gleder over som en unge. Har du noen i høyre? I høyre nå, nei. Er det tomt? Ja. Jo da, jeg har jo sans for mye humor, og har også en spesiell sans for humor, der historien er hinsides all logikk, men at du er logisk likevel på et forunderlig vis. Og jeg hørte historien for litt tilbake fra Salthall i Nordland. Det var 2 gubber, det var om sommerdagen det her, så var det 2 gubber, Johannes og han Peder. De satt på en benk med riksveien der og solte seg. Kjem det så en utenlandsk bobil og stanser opp fremfor benken der, og ut kjem det en turist og bort og snakker til dem. Først på engelsk, og så på tysk, og så på fransk, og italiensk, og til slutt spansk. Ja. En gamling han forstod ingenting, de restet bare på høyet, så turisten han ga opp, gikk inn i bobilen og kjørte videre. Da han var kjørt, så sier han Peder til han Johannes, Johannes, vi skulle nå ha lært oss litt språk. Språk, sier han Johannes. Hva i helvete skal vi med språk? Du så han der, han kunne 5 forskjellige språk. Du så hvor det gikk med han. Ja. Jeg mener jo at humor skal, den gode humoren skal være varm, man skal flire av folk, med folk og ikke av folk. Men vi vet jo også at vi mennesker, vi kan jo også fryde oss over litt ondskapsfull humor, hvis den ikke rammer oss selv. Ja. Jeg ser du har et sørgebind på handa der, på armen, både du og Trond. Og jeg kommer til å tenke på en historie, sann historie fra Vesterål. Det var en kar som heter Karl, og så var kjæringen døde for han, så gifte han seg på nytt igjen.
Men når han kom i krangel med nykjæringa, så tok han sørgebind på seg. Både for å minnes gammelkjæringa og for å terge nykjæringa. Nå vet jeg ikke om du har trunkar og terger noen med det der. Nei, jeg tror ikke vi måtte det. Men Arthur, siden du har nevnt han Oluf, så må jeg spørre, har du filosofert over hva som gjorde at Oluf kunne legge hele landet under lallene sine? Nei, at han gjorde det hele landet vet jeg nå ikke, men jeg funderte jo selvfølgelig hva det var som gjorde at han fenget såpass folk og så lenge, og det sikkert var flere ting. Mange var jo fascinert over hans eldvillige beretning fra rallkrattliet i samlivet med Oema og Lars. Det så, men jeg for min del syntes nok at han var best når han var samfunnskommentator, når han gikk løs på makta. For den makt som blir utflitt fortjent, og er ferdig, den som blir fortjent utflitt, har ingenting å stille opp. Så jeg tror nok jeg likte han aller best der, om jeg sier det. Men etter jeg har stått ved siden av han så mange år på scenen, så la jeg også merke til hans utrolige evne til å time replikkene. Og ikke minst til å improvisere. Det har gått utover meg en del ganger. Ja, over meg også, faktisk. Ja, det er sant det. Det høres ganske merkelig ut, men når han var på sitt verste, så kunne jeg som Arthur stå utenfor nærmest og høre hva han kom med. Ja. Jeg ble satt ut av spill. Jeg husker mange episoder, men et spesielt show, jeg husker Tore, du var med på det. Ja. Det var, vi skal så langt tilbake i tida som at det var begynt med prøverørsbarn her på i Nord-Norge, og snakket om prøverørsbarn. Ja. Så forteller han Ole. Jeg hadde prøvd for en show å lage noe stoff på det der, men jeg synes ikke jeg fant noe som var morsomt nok. Så jeg droppet det. Men på scenen, her går han jo i gang, gamlingen. Og Leina på egen hånd, så sier han. Ja, Skoglund, du vet vel det at de har begynt med prøverørsbarn her i Nord-Norge? Ja, og det der hadde Emma lest i avisen, så sier hun til meg, Oluf sa hun, nå har jeg prøvd å få barn med en kjent far, og resultatet ble noe deretter. Så nå har jeg lyst til å prøve med en ukjent far, og dermed for hun bort på kvinneklinikken og skulle få seg prøverørsbarn. Men hun kom hjem med uforrettet sak. Hvorfor det? De hadde ikke store nok rør. Nei. Godt vann, tøtta! Du har jo, Arthur, i løpet av de her vel 40 årene du hadde et samboerskap med Oluf, vært nødt til å gå ut og forsvare gamlingen. Ikke minst fordi at han heier med han Lars veldig. Ja da, han fikk jo i starten noen sånne trøkker for med at han fremstilte han Lars sånn litt sånn enfoldig. Men det er jo noe menneskelig der å mobbe andre for liksom å hevde seg selv, så han hadde jo noen menneskelige egenskaper der også. Og vi kan ikke gå lenger henne her i Rorbu, altså. Du har jo mobba folk som ikke kan forsvare seg. Han har møtt piano, men det holder jo faen. Du ligger stille han mye med Lars nå. Nei, så jævlig kan vi ikke være med Lars. Oluf sa om han Lars. Jeg tror han Lars må være et tvilling, for et menneske alene kan ikke være så steike dum. Tror du han mye er trilling? Siamesisk. Han er siamesisk trilling. Vi har begynt å delta han opp nå. Bort på øen. Men Lars hadde jo forskjellen mellom han og Lars er jo at Lars hadde jo evnen til å forsvare seg. I hvert fall av og til. Ja, en eneste gang kan jeg huske at han Lars tok lurer av faren. Han hodet fra sitt, han Lars. Lars, jeg var så gammel som deg, da gifte jeg meg.
Ja, svarte han Lars, det kan du takke meg for. Men jeg husker, da ble han Oluf taus. Ja, da var det eneste gangen han Lars hadde tatt knekket på han Oluf. Til slutt, Arthur, før vi forlater, du er nødt å ta et par historier med Emma. Ja, Emma vakte jo så enormt i Oluf sin fantasi etter hvert. Hun var jo på scenen, søsteren min spiste Emma i første episoden av Oluf i 1912. Begynnelsen av 60-årene, men han vokste jo i fantasien, så det var umulig å føre fram på scenen. Like til Elisabeth Grannemann ville spille Emma, men hun rakk ikke til. Hun rakk ikke til. Ja. Så han la jo ut om henne, men han var jo, og er jo fortsatt glad i kjæringa. Det er jo et kjærlighetsforhold i det ekteskapet likevel. Han kunne jo fortelle meg i sin ungdom. Det er ikke sant for meg nok. Arthur, der møtte hun Emma da hun virkelig var i sin ungdomsprakt, altså. Hun var så sexy og frodig at det vil du ikke tro. Vet du, jeg fikk et brøstbilde av henne for å ha i fotoalbumet mitt, men jeg fikk faen ikke fotoalbumet mitt igjen. Men nå Emma skuffet bare meg en eneste gang i livet. Det var første gangen da vi lå og koset oss i lag. Skjønner du? Ja. Jeg trodde hun var lidenskapelig, men det viste seg senere at hun hadde bare astma. Takk skal du ha. Kan dere tøtte dere litt inn? Hei, Carl Gustav. Ja, det kan jeg. Velkommen. Ja. Du kommer fra Trondheim, skjønner jeg. Ja, vi er en glattcelle. Nei, Høyve, vet du, nå skal du skolen skal ofte gjøre karakterer, og både på lærere og elever. Ser du, det var jo grønnsak fra hver fødsel. Ja, jeg har ikke det med tiden. Nei, jeg slutter å flyge, for det kommer aldri igjen noen sikkerhetskontroll. Jeg skjønner. Nei, jeg har flyttet til kabelvognet. Ja, hva skal vi se? Jula er over, og kjæringa synes det drekk for mye, så nå har jeg laget juledekorasjon av makkflaska her. Og før å... Gjenbruk. Ja, jeg har det for å illustrere alkoholens fare, så jeg lager en pireia her. Han er veldig glad i marinert lever. Og det her med alkohol, det kan jo gå utover så mye. Jeg stod ved siden på kroa i Narvik. En fyr, han var nå gått i hiven og prøvde å slå lens. Men så mest han taket i snabel. Ja, forresten, jeg tenkte å begynne med sånn organdonasjon. Skulle det? Den skulle donere vekk snurrebassen. Det er jo hyggelig å kunne hjelpe en 4-5 stykker. Det er jo bra. Det er jo bra flir av det. Han er... Myler deg på fannet. Ja, de står i kø og venter. Nei, nå har jeg laget skikkelig snurrebass. Skal vi se her. Nå går det. Nå går det. Ja, vi er i Tromsø. I Tromsø har vi makkøl. Jeg har laget makkøl. Ja, det er jo snart påsketider, vet du. Så vi har jo sånn St. Bernhardsund som skal finne de som har sånn konjakk eller for blinde metanol under. Ja. Så jeg har laget en, for de som er særlig i Nord-Norge mye dårlig vær, det er en sånn St. Hanshund her. Jeg har sånn lidenskap, det er flyinteressert, men så er det flyskrekk. Så jeg lager for kurering, det er en WC-9 for å kurere ditt. Men
du tenkte det, siden vi har han, Arthur Arntzen her, som, han har jo fått St. Olavs orden. Vi har jo St. Bernhards råk her, for de som ligger begravet. Men jeg tenkte det, han har fått St. Olavs orden, og jeg tenkte det, og nå tror jeg har alle med meg. Overrekken St. Olufs orden her. Med sjøstjern, med sjøstjern. Han må gå på resten. Ok, da kan du få lov til å... Ja, tre av på natur. En kraftig applaus. Ok, vi skal da over til kveldens sang. Denne sangen er faktisk ment for oss som har laget programmet som en hilsen til våre venner og til et trofast publikum. Og da gir vi mikrofonen og plassen til Lars Martin Myhre. Så takker vi for hvert et smil og for hvert vennlig ord. For hver etterlengtet hvil vi fikk ved gode venners bord. Vi takker dem som ba oss inn. En takk for hvert et kyss på kinn og for hvert vennlig ord. Sang og dans og for hvert svermeri, for hver en vakker blomsterkrans som noen la et hjerte i. Vi takker for hvert streif vi fikk av kjærlighetens milde blikk og for hvert svermeri. Så takker vi for stort og smått av livets gleder vi har fått og for at du er til. Takk for oss. Det har vært hyggelig. Takk for følge. Vær så god. Trond med sitt ultimate artistnummer. Ja. Det er en stor glede å få lov til å presentere da mitt nye liv. Og jeg vil gjerne at du, Tore, rett og slett bare teller til tre. Ja. Klar? Ja. En, to, tre! Verdens rike.
stort og smått. Av livets gleder vi har fått, og for at du til.